KrF er for smale, for utydelige, de klarer ikke å fatte valg, og de klarer heller ikke å rette seg mot den moderne velgerbase. Tanken min da jeg begynte i KrF var egentlig å breie ut partiet til å bli, til å passe til flere enn bare de som er kristne, og gjøre det mer til et folkeparti. Jeg så jo veldig tydelig at velgermassen til KrF på det tidspunktet, og fortsatt er i dag, er jo en eldre velgermasse, og da er det nødvendig å rette seg mot en ny velgermasse da, for at partiet ikke skal gå under. Det kommer ganske mange fordommer om du egentlig passer inn i partiet, og om du egentlig vil partiets beste, selv om du ikke tror på Gud da. Men jeg mener jo at selv om man kan ha de samme politiske og kristne verdiene uten å være troende selv. Jeg er egentlig redd for at partiet kommer til å gå under. De går jo nedover på meningsmålingene og klarer ikke å catche verdiene som folk er opptatt av i dag.